Alt i dette programmet så lar vi servitørene våre synge en låt, og nå er det sikkert noen som lurer på om vi skal snyte dere for det. Det skal vi ikke. Vi skal høre på en kar som det kanskje ikke har lagt så veldig mye merke til. Han er ikke den som legger seriet først hvis det er tomt i glasset, og han er heller ikke den råeste på dansetrinn og sånt noe, men han er helt vill og rå når det gjelder rock and roll. Her er han med husbandet vårt, Amazing Grapes. Han heter Paul Flåta. Sitting there.